Ja, pappa, hvordan har kanoturen vært? I dag har vi hatt en fin kano- og kajaktur med turen Lars. Ja. Og med oss i dag så har vi med kusine Caroline, eller onkelbarn, eller tantebarn Caroline. Helt avhengig av hvem som står sted du ser det. Akkurat nå så er det jeg og Caroline som padler, og du Tuva som bare sitter og dokumenterer. Ja, Caroline, da har du vært med på noe du aldri har gjort før, og da er spørsmålet, hvordan har dette vært? Dette har vært moro, og så har det vært gøy, spennende. Litt så tungt å gjøre det her. Det er litt tungt å gjøre det med. Noen halv time har vært ute.